Prisen går til platen Jive Talking med Sissel Endresen, Jon Eberson. Forstått at nok tilhører noen av de få grupper med innenfor den stilarten her som både laget teksten og musikken selv, og hvordan foregår en slik prosess? Er det knirkefritt? Ja, relativt. Relativt, ja. Hittil hvertfall. Jeg skriver en tekst da, og så skriver Jon en melodi til. På stort sett så er vi enige liksom. Ja, teksten går foran? Ja, vanligvis. Teksten går foran alt. Mm-hmm. Dere har holdt på bare litt over ett år enda, men det mangler ikke, skal vi si, jobba og reise rundt. Nei, det er veldig stor etterspørsel. Det er nesten litt mye. Hvem har dere med? Det er jo mange flere her. Ja, det er Atle Bakken der borte, på vingen. Han spiller keyboard. Og så er det Geir Holmsen som spiller elektrisk bass. Og Bjørn Jensen på trommer.